Ja, vi skulle bestemme sikkerhetslagret. Det ble satt til 50, og vi skal inkludere det i modellen. Hvilken størrelse er det da, hvis vi skal karakterisere? Er det en beslutning her? Får vi en ny beslutning? Eller dette her en datastørrelse? Datastørrelse er en størrelse som vi ikke kan påvirke i løpet av planleggingshorisonten, mens en variabel er noe vi kan påvirke. Har vi nye variabler i den utvidelsen her? Synes dere? Kommer det noe ekstra på variabelsiden? Det er åpenbart en datastørrelse, for det tallet 50 her kan vi ikke gjøre noe med. Det har vi fått fra demand management i form av en MAD-analyse, sant? Mean Average Deviation, gjennomsnittlig avvik i prognoser. Så det er ikke noe vi kan gjøre noe med, det har gitt oss, så det er datastørrelse. Men er det noen variabler, er det noen nye variabler, er det noen nye beslutninger vi må ta? Nei. Det vi vet er at det har påvirkning på de beslutningene vi allerede har. Sant? De kommer til å endre disse beslutningene her. Det kommer til å bli mer produksjon, kanskje mer lager, og kanskje også noe overtid. Hvem vet? Det får vi se etter hvert. Men vi skal inkludere den en plass. Og hvor i modellen er det vi får en endring? Det er spørsmålet. Vi sa jo allerede at det er ingenting i variablene, så i målfunksjon har det noe å si her. Målfunksjonen var uttrykt ved hjelp av disse ved hjelp av lagerstørrelsen her og overtidsstørrelsen her. Selve målfunksjonen blir ikke endret selv om vi tar med ekstra lager. Det som skjer er at tallet kommer til å endre. Totalkosten kommer til å endre. Det med andre ord at de eksisterende variablene våre kan øke. Kommer til å øke. Omgjør at det skal skje minst mulig, men den kommer ikke til å endre selve målfunksjonen vår. Så da har vi føringene igjen, sant? Vi har tre føringer. Vi har overtidsføringene, som en policy, åpenbart ingenting på. Vi har kapasitetsføringer her. Men her inngår ikke lager. I kapasitetsføringen inngår ikke lager. Det er ingen i-variabler der, det er kun x-variablene. Altså antall produksjon som vi bestemmer oss for. I tillegg til overtidsvariabelen er med i disse kapasitetsføringene. Så lagret har ikke noe å si på kapasiteten, sant? For kapasitetsproblemet kommer jo før man har kommet til lager. Enig? Kapasitetsproblemet er når vi skal produsere, ikke når vi skal putte det på lager. Så med andre ord, det er kun en føring her, en type føring som blir påvirket, og det er lagerbalansen. Sant? Og når vi hører ordet lagerbalanse, så skjønner vi det at hvis vi skal ha med sikkerhetslager, så er det noe med lagerbalansen, det skjer noe. Så får endring i lagerbalansene. Ok, så vi husker inngående lager. Pluss lager inn. Minus lager ut er lik utgående lager. Okay. Så det er den generelle logikken vår. Vi hadde for første periode for produkt A i 0A pluss X1A minus D1A er lik I1A. Okay.
Enig? Det var den vi hadde. Så nå har jeg skrevet opp igjen den samme ligningen. Så hvor skal sikkerhetslagret legges inn hen? Jo, da må vi se på tolkninga, sant? Ja, lager inn, lager ut, utgående lager. Ja, ja. Så sikkerhetslager, det kan tolkes på mange måter. Det kan tolkes som A, ekstra etterspørsel. Ja. Man kan se på sikkerhetslageret som at etterspørselen er ikke 400, den er 450. Sånn, så vi øker etterspørselen, så tar vi med sikkerhetslageret. Det er en måte å ta høyde for usikkerheten. Sånn. Vi sier 400, men okay, det kan hende at det blir 450. Ja, men da sier vi bare 450 likevel. Da er etterspørselen 450. Vi tar med usikkerheten rundt prognoser. Så det er en tolkning. Da kommer den inn som lager ut, enig, for da blir det bare ekstra etterspørsel. Minus ISA. Ja. Det kan man gjøre. Ikke noe problem. Det er en korrekt tolkning av det. Men vi kan også tolke det som at vi skal ha utgående lager. At når vi er ferdige med perioden, så skal vi sitte igjen med 50 enheter på lager. Det kan også være en måte å se på sikkerhetslagret på. Og det er det samme som bare ta den over dit, sant? For da blir den positiv. Så vi kan også bare ta leggen til her. Det er alt dette på hvordan vi tolker sikkerhetslagret. Så nå tolker jeg sikkerhetslager som det jeg skal ha igjen på lager ved slutten av perioden. Og da kommer det som et tillegg til det utgående lagret. Jeg liker generelt den der best, men man kunne like godt tatt den som etterspørsel her. De to gir mening. Han gir ikke mening for lager inn, og heller ikke mening for inngående lager. Sant? Så der skal det ikke være, og da blir fortegnet feil, sant? For da blir det pluss. Det skal være minus her. Eller pluss der da. Men man har et valgmulighet der, og det er det samme som å bare ta den over dit, så får man en annen tolkning. Ekstra etterspørsel, eller det vi skal sitte igjen med på lager i slutten av perioden. Så hvis vi ser for neste periode nå da. Ja, det var to nå. To av. Pluss et sikkerhetslager ved slutten av perioden. Og det sikkerhetslageret er like stort. Vi har ikke sagt at det skal være større eller mindre for hver periode, men det kunne det ha vært, sant? Sikkerhetslager kunne ha vært større i første periode enn i andre periode, men vi vet at når vi regner ut prognoser nå, så får vi én mad, sant? Over hele. Vi får en sånn medverdi for over hele perioden, over hele horisonten vi har tenkt å prognostisere over. Og da ser det da likadan ut. For produkt B, bare at da har vi med sikkerhetslager for produkt B.
Og for andre halv... B, B skal det være. I. Sånn. Så da har vi inkludert sikkerhetslagret. Skal vi se hvilke endringer det får på selve løsningen. Det kan være artig. Det vi vet er at kosten kommer til å gå opp. Så her ser dere... Nei, ser dere ingenting. Laptop. Der ser dere. Her ser dere den samme modellen vi hadde uten sikkerhetslager. Så det vi må gjøre nå er at vi må legge til 50 her, sant? Enig? I hver periode så må vi legge til et ekstra nivå på 50 enheter. Pluss 50. Pluss 50. Pluss 50. Pluss 50. Sånn. Så med andre ord, er det noen som klarer å forutsi hva som kommer til å skje nå? Blir det overtid nå, det er spørsmålet. Nå har vi jo hatt lager, sant? Vi fant ut at lagret av produkt A var billigere. Enig? Er det noen som klarer å forutsi hva som skjer nå? Så la oss nøste opp litt. Vi vet at vi hadde en sprekk på 60 A-produkter. Husker dere det? 60 A-produkter. Så de bare flyttet det som lager. Så det ble altså... I første periode... Hvor mye produserer vi i første periode? Hvor mye produserer vi i første periode? Jo, vi produserer... 300 enheter av B. Ja, minus... Startslagret, ja, som er 100 enheter av B. Og så produserer vi 360 enheter av A. Enig? 100, la oss gjøre et litt sånn tenkt regnestykke her. Og den type ting som vi gjør nå, kan dere faktisk få på øvinga, så det skulle jeg kanskje ha tatt litt mer... Spør gjerne litt sånne spørsmål om hva man tror, da. Det er ikke sånn high science. Det er litt mer å prøve å se om vår intuitive tanke blir den korrekte. Da. Så dere skal ikke ta dette her for sånn. Det er ikke så veldig eksamensrelevant. Da. Man kan få spørsmål i etterkant. De oppgir løsninger, så skal dere tolke løsninger. Det er noe annet. Men ikke før dere ser løsninger. Men la oss regne ut totalkapasiteten. Vi har altså 100 i første periode, i første halvår. Okay. Så har vi 100 av B. Nå bare regne ut det caset som vi hadde, så fant vi at 360 av A. Ikke sant? For det var 100... enheter på lager i starten av A, så vi må ta høyde for at vi har noe på lager, og samme for B, vi har noe på lager i starten av første halvår. Så det har vi trekt ut, så 100 pluss 200, det blir etterspørselen for B. Den. Mens 360 blir etterspørselen for den der, 100 pluss 300, 400, pluss 60 som var overlagret. Husk at det var 60 overlagring når vi så på løsningen her. Vi fikk en overlagring på 60, så XA ble produsert 360 av dem. Vi kan jo, bare for å bekrefte det. Åja, svarten.
Hva de tok med. Så det var dumt. Ja, det er bare... Ok. Så denne ganger vi med 6, og denne ganger vi med 5, sant? For å finne antall kapasitetstimer som vi har brukt. For det er det vi er ute etter. Vi ser etter. Vi må prøve å tolke hva som skjer når kapasiteten slår inn. Så det der blir 600. Og det der blir 1500 pluss 1800, blir ikke det? Var ikke rett? 300 pluss 800, det blir lik. Så vi har brukt 2400 timer. Og vi har en kapasitet på... Vi har en kapasitet på 4000, sant? Av regulære timer. Enig? Så vi har enda en del regulære timer å gå på i første periode, sant? Vi har altså 1600 å gå på. Ja, hvor mange ekstra enheter må vi nå produsere? Jo, vi må produsere 100 ekstra for produkt A, og 100 ekstra for produkt B. Enig? En for hver periode. 50 for den. 50 for den, det blir 100. 50 for den, og 50 for den, det blir 100. Så la oss nå si at vi skal lagre over alt sammen, følge policyen, lagre billigst. Det var det vi fant ut fra forrige, fra første problemet, lagre billigst. Så nå ser vi om lagre, fortsette å lagre, er lurt. Så da har vi 100 til av A, og så har vi 100 til av B. Ja, 100 av A, det gir 500 timer, og 100 av B gir 600 timer. Det er 1100 timer. Ok? Legger vi dem til 2400 da, så blir det 3500, og vi er enda under den grensa som vi har, nemlig på 4000 regulære timer. Men nå sier jo det da, at det å lagre produkt B her, vi må kanskje lagre produkt B også da. Det skal bli interessant å se. Det er i hvert fall en indikator, det er ikke en fasit, men det er en indikator på at kanskje det blir mer lagring. Kanskje ikke blir så mye overtid. Vi får se. Dette var bare sånn relativt grov analyse, da, for å si sånn. Så da kan vi ta en titt på svaret. Her ser vi da at kostnadene steg ganske brutalt. Ja, se der. Så ser dere IA. Det ble 170. Det synes jeg var et rart tall. Noen som synes at 170 var et rart tall? Vi får se om jeg har skrevet rett her. 150... 50, 50, 50, 800, 300, 800, 300, 200, 200, 5 ganger 6. Ja. Ja da. Snodig, men sant. Her ser dere et typisk case hvor skulle nok tro jeg hadde en Her ser dere igjen da at produkt B da produseres just in time, så det er ingen overlagring av produkt B. Og det ser dere ved, jeg har ikke sånn pekestokk her. Jeg blir lei av å holde på å peke i lufta. Den. Aha. Her. Ser dere det at det er 150, ser dere det? Og så er det 850 av produkt B. Med andre ord, det er noe ekstra leddet som kommer for produkt B her på 50 og 50. Den bare produseres videre. Og det er jo fordi at lagerkostnaden er 20 for produkt B. Så det er jo dyrt å lagre, så
for Guds skyld produsere B i hver sin periode. Sant? Ikke noe lagring av produkt B. Mens produkt A er billig å lagre, 10, så da all brutt kapasitet kommer som overlagring i den i første periode der. Men hvorfor blir det 170? Det skulle man jo ha trodd. Hvorfor blir det akkurat 170? Ok, så vi skal tenke, vi skal overlagre 100, 100 A-produkter, sant? Men det kommer 10 ekstra da. Vi hadde 60 fra før, sant? Og så kommer det 100 nye fra produkt A. Det burde jo bli 160, men så står det 170 der. Det blir 10 ekstra. Hvorfor skjer det? Hvorfor skjer det? Ja, det er ikke enkelt å forstå da. Jeg har ikke sjans i havet å se det selv. Bare for det jeg nevnte. Jeg hadde ikke sjans å se at 170 skal produseres. Jeg skulle jo trodde at det var 160. Ikke sant? Hvis vi ser på XA totalt, så produserer vi 600-700 totalt. Ser dere? 520 i første og 180 i andre. Og det stemmer jo, sant? For det er 400 pluss 300 minus 100 i start, det blir 600, pluss 100 i sikkerhetslager, som blir 700 igjen. Så denne der, summen av XA pluss X2, det skal bli 700, og det blir... Oi, holdt jagger på. Det blir 700. Så det stemmer. Så det stemmer. Men overlagringen er litt rar. Så hvis vi regner ut kapasiteten her, for det kommer sannsynligvis av kapasiteten, nemlig. Så la oss regne ut kapasitetsforbruket i første periode med den løsningen her. XA1 er 520. XB1 er lik 150. Så skal vi gange det med 5 da. Er lik 25, 26, 2600, ikke da? Er det? Har jeg regnet rett? 5, 10, 100, ja. Ganger 6, er lik 600. 600 pluss 900. Blir ikke? Det blir 3500. Så vi er jo enda under kapasitetsgrensa i første periode. Det vil si at vi har plass til enda mer som vi kan lagre over. Så skulle vi få enda mer etterspørsel på et eller annet vis, så har vi enda litt plass til det. Det som er snodig i dag er hvorfor vi får det akkurat sånn. Da. Men det grunnen til det er at vi har det som kalles for redundans i løsninger. Vi har flere løsninger. Så dette er en løsning. Det finnes andre løsninger som gir akkurat samme kostnad. Hvis vi skal finne den. Her ser dere kostnaden, 1700. Husker dere hva kostnaden var før? Jo, den var 600. Så i det vi la på et sikkerhetslager på 200, så gikk det fra 600 til 1100 ekstra i kostnad.
Det er ganske mye det. Og det er fordi at sikkerhetslager kommer typisk på toppen av kapasiteten, så alt sikkerhetslager kommer som en ekstra kostnad. Så den nye kostnaden i sikkerhetslagret gir oss mer sløserikostnad enn det vi hadde i case som en helhet. Øker med 1100 i totale kostnader. Vel, hvis vi endrer litt på disse A-variablene her nå. Så vi kan ta fra den her som er 170 opp. Kan vi sannsynligvis ikke. Nei, det må være sånn. Ja, nei, det er ikke alltid like enkelt å forklare, og det er derfor vi skal bruke sånne matematiske optimeringsmodeller for å gjøre det for oss. Det er ikke så lett å ta det i huet, sant? Ser ikke hvorfor det ble 170, hvis noen andre ser det. Kjempebra. Men det er ikke alltid så lett å finne løsninger, og det er fordi at produktene er koblet med hverandre. De påvirker hverandre gjennom denne kapasitetsskranken. Og problemet er at vi er i... Det kommer ikke... Ja, nå vet jeg hvor det kommer ifra, selvfølgelig. Uff. Tallet 170 der. Ser dere det? Det er lagertallet der. Det kommer av sprekken i andre periode, selvfølgelig. Sånn. Så hvis vi tar og regner på sprekken i andre periode nå, så hadde vi... Så mangler vi litt en del, så har vi en del enheter som vi ikke har plass til, sant? Og det antall enheter blir da 170 enheter av produkt A. Så hvis vi regner ut nå, skal vi gjøre det da, så ser vi det. Slipper vi å... Nå må jeg nesten... Hallo? Alle dager. Kom igjen da. Der ja. Så i andre periode så har vi 180 av A. Av A. Og så har vi mange av B. 850 av B. Ok. Så det blir gange 5, og det blir gange 6. Hva får vi? 500 pluss 8, 40, 900. 6 ganger 8 er 48, pluss 6 ganger 5 er 300, er 5100. Akkurat 6000, ser du ikke det? Av flaks da. For det ble akkurat 600. Legg merke til at vi har ikke plass til ett ekstra... Hvis vi tar med en ekstra A-enhet eller en ekstra B-enhet, så sprekker vi. Da må vi enten lagre eller å bruke overtid. Overtid er dyrere enn å lagre, for vi kan lagre for 10 for A. Så med en gang vi får spørsmål om å måtte overlagre eller å bruke overtid, overlagre. Så dette her er da, og da bruker vi maksimalt av det vi kan av produkt B, fordi det å overlagre for produkt B er dyrt. Så når vi får 180 av A, som det billigste alternativet i andre periode, så får vi nødvendigvis... så får vi nødvendigvis et lager på 170 som overføres til første periode. Så der kommer grunnen til at man får... et litt rart tall, 170. Så det er føringer, kapasitetsføringer, hvor begge produktene er involvert. Sant? Og det er det som advarte dere også i forrige time, det er nettopp den føringen som skaper kompleksitet også. Gjør at det man trodde skulle være billigst, ikke er nødvendigvis billigst. For det er flere faktorer inne i bildet. Ok.
For dem av dere som ønsker å se litt på Lingo og sånn, så går det an å laste ned Lingo gratis. Den versjonen her er vel en gratis versjon. Og gratis versjoner er sånn at de løser et visst antall variabler. Da. Så hvis du går litt for mange variabler, så går det ikke an. Men i alle våre case da, så er det ingen problem. Så man kan laste ned det programmet der hvis man vil. Skal sende ut en link på Facebook og Fronter, slik at hvis dere ønsker, så kan dere bruke den type ting. Det gir god forståelse å se på løsningene når man driver modellering, selvfølgelig. Og er da mye enklere enn å drive på i Excel, for å si det sånn. For Excel blir fort himla komplisert, da. Og tar mye tid. Dette er fort gjort. Har en spesiell syntaks, ser dere. Men jeg kommer til å legge ut disse filene her også. For dem av dere som ønsker å se på dem, sant, så er det bare å... Hvis man da har Lingo, så kan man da åpne de filene og se hvordan man gjør det. Så kan dere bare kopiere det. Så det er jo da fullstendig... valgfritt, selvfølgelig, men kan være med å gi en ekstra forståelse for det vi driver på med. Jeg kommer da selvfølgelig også til å ta opp igjen dette her mange ganger, så dere får sett Lingo mye. Ok. Da skal vi ha en ny... utvidelse som bygger videre på den utvidelsen her, selvfølgelig. Så nå antar vi at vi har den situasjonen her. Så det blir bare mer og mer komplisert, ser dere. Men når vi tar det skrittvis, så er det enklere enn det å få hele store problemet i en sving. Og sånn jobber vi gjerne. Når man jobber på dette i bedrifter, når man skal ha sånne analyser og det blir bedt om sånne ting, så begynn enkelt. Begynn enkelt. Ikke overmodeller, ikke gjør mer enn det som akkurat spurte om, og så kan de heller komme med nye krav, og så kan vi legge til, sånn som vi gjør nå. Så modellen hadde ikke hittil sagt noe om bestilling, den sa det at det skulle være oppfylt. Men... de innser at de ikke alltid kan oppfylle etterspørselen, til tross for at vi har sikkerhetslager. Så nå kan vi legge inn i modellen at vi kan tillate bestilling. Det har ikke vi hatt hittil, sant? For alle etterspørsel skulle oppfylles. Og da får vi to nye størrelser. Enhetskostnad for en bestilling er 12 for produkt A og 18 for produkt B. Per bestilling. Så la oss skrive det da. CB da, for kostnadbestilling. Produkt A er lik 12. Og CBB da. Er lik 18. Jeg har ikke sagt noe spesifikt når, men det står ikke der, men anta null bestillinger. Ved starten av året. Så vi antar at vi har ingen bestillinger fra forrige år til neste år. Okay. Slit med å rekke.
rekke alt, gitt. Så her må vi gjøre noen endringer. Så det nye spørsmålet kommer opp igjen. Og når dere skal gjøre en endring, så gå gjennom denne lista, ikke sant? Data, variabler, målfunksjon, føring, sant? Gå gjennom den samme lista, så det kan jeg nesten skrive opp igjen. For denne er litt vanskeligere enn forrige, sant? Så tips, gå gjennom, kjør gjennom. Modellerings. Modelleringsprosedyrene. Ok? For da... Det dere gjør da, at dere bruker litt sånn eliminasjonstankegang da, ikke sant? At nei, det er i hvert fall ikke der endringen skal være, så hvor skal endringen være, ikke sant? For det er det vanskeligere da. Så data, det har vi allerede skrevet her, det er data. Så det er de dataendringene vi har. I tillegg så har vi den her. Så vi kan kalle for I 0 B A. Den B-en står for bestilling, ikke produkter. Så jeg lik 0 og I 0 B B A. Jeg lik 0. Ingen bestillinger i starten av året. Så vi hadde i prinsippet 4 datastørrelser her. Så da er vi ferdig med dataene, så går vi til variablene. Så her har vi jo de variablene vi hadde fra før. Men nå har vi en ny beslutning, det er spørsmålet. Er det noe vi skal beslutte her? Det er et fundamentalt spørsmål. Så legg merke til at vi har en kostnad her. Vi har en kostnad som gir en enhetskost per bestilte enhet, altså en ekstra kostnaden for å bestille. Man kan tenke at misfornøyd kunde har jo en viss kost. Sant? At kunden må vente en uke for å få produktet sitt, har en viss kostnad for oss. Den kosten ligger i det tallet her. I stedet for å lagre noe, hva kan vi gjøre? Vi kan si til kunden at vi kan ta en bestilling i stedet for. Hvorfor har det forskjell? Jo, fordi at nå kommer da en ekstra kostnad inn som vi kan veie opp mot lagerkosten, sant? Det kan kanskje det billigere å bare bestille enn å lagre. Så en åpenbar beslutning her er hvor mange bestillinger skal vi ha i fra første til andre periode, ikke sant? Hvor mange bestillinger skal vi ha fra første til andre periode?
Og hvor mange bestillinger skal vi ha i andre periode? Ikke sant? Altså første og andre periode, hvor mange bestillinger skal vi ta? Så antall bestillinger. Så hvis vi tar en bestilling i første periode, så betyr det at vi leverer den varen i andre periode. Hvis vi tar en bestilling i andre periode, så betyr det at vi leverer den varen i neste år igjen. Skjønner jeg? Og den ekstra kostnaden det medfører, nemlig misfornøyd kunde og så videre, det er de kostnadene her. Så la oss beskrive den med hjelp av I da. 1 for første periode, bestilling for B og produkt A. Og da I, 1 bestilling av produkt B. I, 2 for bestilling av produkt A. Og I, 2 bestilling av produkt B. Så den midterste B-en står for bestilling. Den midterste ben står for bestilling. Ok, nå er klokka 12, gitt. Ja, det blir litt, skulle jeg håpet at det skulle bli ferdig i dag, men det blir litt neste gang også. Veldig greit å se hvordan man gjør utvidelsene. Det kommer til å også komme på øvinga, så man, det er greit å følge litt med. Men det blir da på slutten av øvinga, så dere har sannsynligvis ikke kommet så langt med øvinga til mandagen. Det har dere nok ikke gjort, sånn at det lille dere mangler, det kommer der, men i tillegg så kommer jo da kapittelet ut, så dere kan se i forkant da, hvis dere har kommet så langt. Okay? Og all ære til dem som klarer det.